Velkommen til 2016! Yeah! Woo! Yeah! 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 2016 er i gang, folkens. Det er sinnssykt gøy. Velkommen til nytt år og nye muligheter. Gratulerer, 2016! Yeah! Woo! Dette kommer til å bli det beste året. Vi håper det. Vi tror det. Så det er store planer på denne YouTube-kanalen i 2016. Så da tror jeg vi sier ha det. Så gjerne del vennene dine. Gi den en like, kommenter. Har du ikke abonnert på denne, Simon, så kan du gjerne gjøre det nå og bli en del av oss. Ha det!